Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og vi har vært og shoppet på Mossedagene. Yay! Mossedagene er en sånn langhelg i Moss hver juni, der Moss sentrum og Amfisenter som ligger i sentrum tar helt av med tilbud, og det er oppe til klokka 10 på kvelden, i hvert fall første dagen, og arrangementer og bare fest og moro, for å være helt ærlig. Jeg og Guro tok to turer innom Mossedagene i dag. Først en på morgenen, litt sånn kort tur, og så har vi vært der nå i kveld sammen med mamma. Vi har en vlogg fra dagen i dag som vi kan linke under her, sånn at dere kan se festlighetene i vloggstil også, men vi bare setter i gang og viser frem hva vi kjøpte. Vi kan begynne med hva vi kjøpte hos Kine på boklagret, for når man er i byen så må man innom Kine, og vi var innom for å kjøpe en liten ting til mamma, for vi har satt sammen en sånn sommergave til henne, som dere ser at hun åpner i vloggen, men da fant Guro seg en ting, og jeg fant meg en ting. Det var 50% på alle spill, så jeg kjøpte meg Ludo til 99 kroner. Ludo er faktisk veldig, veldig gøy, men jeg og Guro har noen planer med det spillet her til en video, så da passer det perfekt å kjøpe det nå. Jeg kjøpte meg en bok av Jill Mansell, Kaos hos Daisy. Den jeg leste bakpå, og egentlig så pleier jeg ikke å kjøpe norske bøker, fordi jeg leser dem egentlig bare på engelsk. Men jeg synes denne hørtes veldig spennende ut, så den kjøpte jeg meg, for den ville jeg gjerne lese. Så var vi innom en butikk som heter Lace, som ligger på Amfisenteret. Det er en butikk jeg egentlig ikke har vært så mye inne i før, og jeg trodde vel egentlig ikke jeg kom til å finne meg noe. Jeg fant meg en genser som jeg endte opp med å kjøpe. Jeg prøvde også to olabukser som var kjempefine, men de var litt dyre, så derfor så ville jeg ikke kjøpe dem. Den ser sånn ut, det ser nesten ut som en singlet, men så er det det at du har armen på den, bare at det liksom hele på en måte... Skulderpartiet er åpent. Ja, skulderpartiet er åpent, og den var veldig fin på, løs og ledig. 199 kostet den. Så var vi innom Nille. Kan jo ikke dra noe sted uten å være innom Nille. Jeg kjøpte jo hver vår drikkeflaske. Vi kjøpte også en som mamma fikk med i den sommergaven. Dette er en ny, litt sånn morsom variant på disse koppene med lokk og sugerør som jeg og Guro har helt hekta på. Men det her er da plastikkflasker med litt sånn kork på, og selvfølgelig sugerør. Og på min så står det Cheers, enjoy the summer, og det står det kanskje... Nei, på min så står det Let's have a cool drink. Så hvem vet hva som stod på mamma sin? Men de her kostet 25 kroner, og det synes jeg slett ikke er verst. Så var vi på Cubus, og der var det tilbud på Garnier Micellar Water. Det kostet 30 kroner. Ja, noe som er helt utrolig. Vi kjøpte Micellar Cleansing Water in Oil, som vi aldri har prøvd før, for vi tenkte det kan være greit å sjekke ut hvordan den er i forhold til... Den ser jo ganske kul ut, sånn olja ligger liksom oppå der da. Vi kjøpte også en av den vanlige Garnier Micellar Cleansing Water, fordi at den her er vi jo kjempeglade i, vi vet vi liker den. Men vi hadde lyst til å prøve de her opp mot hverandre og se... Lag en video da, sant du? Se hvordan de funket. Ja. En annen ting vi kjøpte til 20 kroner var en pakke med Garnier sminkefjerner wipes. De her bruker vi nå, og de fungerer kjempefint. Vi fikk dem i glasseboksen for en måned. Ja. Så kjøpte Pia seg en neglelakk til av denne L'Oreal tingen. Ja. Det der er den fargen som Linda kjøpte seg når vi var sammen på mandagen. Og jeg falt så pladask for den fargen, så jeg måtte bare kjøpe den første muligheten jeg fikk, og det var i dag. Ja, og det er farge 224, Rose Ballet heter den. Og den kostet 79 kroner. Og så helt til slutt så kjøpte Pia seg Soften Sock Mask. Det er tydeligvis noe greier du skal ha på, det er sokker du skal ha på beina som da tydeligvis skal mykegjøre sokkene dine. Ja. Nei, altså ikke sokkene, ja, altså, men beina. Jeg har... hørt ganske mye om sånne sokkemasker på YouTube i det siste, og jeg har veldig, veldig tørre føtter. Jeg hater egentlig å snakke om føtter og se på føtter, men så nå ble det mye snakk om føtter her. Men det her er sånn som du skal sitte på i, du skal ha dem på deg i 20 minutter, så jeg tenkte at jeg kan i hvert fall prøve. På TGR så fant vi noe helt genialt. Først så var vi innom en gang, for jeg kjøpte det her til mamma, men så syntes jeg det var så genialt at jeg gikk tilbake og kjøpte til meg og Guro også, pluss at vi skal jo nå ut og reise en liten tur i slutten av juni. Det er en
packing list, som du har da alt du kommer til å trenge på turen din, og så kan du bare huke av underveis, så slipper du å skrive lister selv, for da kommer du til å glemme et eller annet. Så var vi innom Alexis Mote, som vi har lagd flere lookbooker hos, og som jeg har jobbet hos for 4 år siden, faktisk. Herregud, det har blitt 4 år siden. I hvert fall, de hadde 70% på en hel haug med varer, og så hadde de 30% på noen varer. Den her fant jeg på stativet der det var 30%, og jeg bare falt totalt for den. Den kan minne litt om den jeg har på meg i dag, sånn i stoffet og stilen på genseren. Bare at det er da en svart og beige genser som kommer til å bli helt perfekt i sommer når det er litt varmt. Og nei, jeg bare digget den her, og jeg falt for den så fort jeg tok den på meg. Og det tror jeg mamma så hun bare, den der likte du, jeg bare ja! På Hennes & Mauritz så fikk jeg meg en sånn skikkelig kul, litt sånn luftig og ledig bukse. Jeg ser også nå at han er ganske gjennomsiktig. Så svart underbukse bør man ha på seg når man skal ha på seg den her. Den koster 150 kroner, og det er bare en sånn basic bukse til i sommer hvis på kvelden. Bare sånn at du har fortsatt lyst på noe luftig og ledig. Så kjøpte jeg også en t-skjorte. Den ser sånn ut. Jeg elsker fargen. Jeg synes den er kjempefin. Den koster 99. Og så kjøpte jeg en NYX Full Throttle Leppestift. Leppestift, ja. Takk. I fargen 05, og det er en sånn litt sånn lilla type... Lilla-rosa. Lilla-rosa, skal vi se. Jeg skal forte meg så svartsen for dere, for at den her... Altså, jeg er på jakt etter en sånn type farge. Jeg vet ikke helt om jeg har klart å treffe riktig igjen da. Veldig nærme i hvert fall. Den ser sånn ut. Utrolig fin farge, og de her er veldig, veldig bra. Vi har nå flere av dem, og... Gleder meg til å bruke den her. Vi var opp til flere turer innom Kapali i løpet av dagen. Det første jeg kjøpte meg var bare en sånn helt vanlig basic svart tights, som er sånn da til kne på en måte. Sånn at man kan få litt luft på leggene i sommer, men også veldig kjekt på jobben siden det er så varmt der. Første turen jeg hadde på Kapali, så fant jeg meg noen topper. Jeg fant det her. Det her er vel en sånn treningstopp egentlig, men jeg tenker at den her kan man fort bruke, ja, sånn vanlig også. Ja. Den er lysegrønn, litt sånn mintgrønn, og kostet 100 kroner. Han er egentlig ganske, ganske lik Mint Candy Apple av Essie. Det er den. Og så kjøpte jeg meg den genseren her. Den er fin. Synes jeg var kjempefin. Han satt veldig fint på. Og den også kostet 100 kroner. Vi var også innom Kapal sammen med mamma, og da fant jeg meg den veska her. Den her kostet 139,50, så den var på tilbud. Men det var en veldig sånn fin, liten størrelse, som passer perfekt i ferier for eksempel. For da tar du ikke med deg så veldig mye i veska. Og så har du et stort rom oppi her, men også har du også... to små foran her, som er veldig perfekte til å ha sånne ting som du skal ha tak i ofte, sånn som mobilen for eksempel, særlig siden vi vlogger. Jeg fant meg også en sånn tunika-topp som er blå, i et veldig, veldig tynt, deilig, luftig stoff, som kommer til å bli veldig, veldig fint i sommer når det er varmt. Siste turen min på Kapal, så fikk jeg meg den toppen her, den kostet 130 kroner. Og den har sånn strikk, liksom sånn, nederst her, sånn at han går litt ut i sånn skjørtelignende ting. Veldig fin på. Og så fikk jeg meg en bikinitopp. Det var ikke så rett å vite, altså, hvor godt ser den. Men jeg likte bakpå den, liksom, for det er sånn litt sånn tjukt bånd, så han sitter ganske bra på ryggen. Så den likte jeg, og den kostet 179. I siste posen fra Kapal så har jeg en shorts. Det her er bare en sånn der, liksom, daffe rundt hjemme type ting. Men jeg måtte bare ha et eller annet, fordi når det blir så varmt, så blir det sykt varmt her hjemme også, selv om vi har døra oppe. For det lufter ikke, for leiligheten vår ligger litt skjermet av hus og sånne ting. Så det lufter sjelden inn her, så det blir veldig varmt. Og da tenkte jeg en shorts jeg bare kan fly rundt hjemme. Selvfølgelig, det kan hende jeg går på butikken med noe sånt nå. Det er ikke det at, at jeg synes han er stygg, så jeg kan ikke gå ut døra. Men... jeg bare liker å dekke meg litt til når jeg går ut døra. Og så fant jeg meg også en t-skjorte i denne turkis. Er det her turkis? Ja. Vil vi kalle det turkis? Vi kaller det turkis.
men den var utrolig fin på, og jeg likte veldig godt fargen. Jeg prøvde den egentlig i en mørkeblå en, men så så jeg at de hadde den i den her i stedet, og da tok jeg den, for jeg liker litt mer farge. På Hennes & Mauritz så kjøpte jeg meg en t-skjorte, hvit t-skjorte, og på den så står det to-do list, wake up, eat pizza, go to sleep. Og for å si det sånn da, den to-do listen her har jeg faktisk gjort i dag, unntatt å gå til sleep, og alle er huka unntatt det å gå til sleep, så i dag så gjelder den t-skjorta her faktisk. Ingen shoppingtur er complete før jeg har kjøpt meg kjole, og det har jeg da gjort. Den er sånn, går til cirka under kneet. En utrolig kjempefin fin brunfarge. Mm. Hovedsakelig er mønster brunt, ja. Men selve kjolen er vel egentlig svart, men det er liksom veldig mye sånne brune streker. Mm. Men jeg synes i hvert fall den her er kjempefin, og jeg gleder meg masse til å ha på meg i sommer. Siste tingen jeg kjøpte meg har jeg egentlig ikke kjøpt meg, for jeg fikk det av Guro, men jeg tenkte at jeg kan vise det frem uansett. Det hang på tilbudsstativet på Hennes & Mauritz, kostet 50 kroner, og er et sånt, hva er det det heter? Sirkelskjerf heter det. Tureskjerf? I hvert fall, det er sånn da, sånn som ikke har noen ender. Ikke helt årstiden til å gå med sånne ting nå, men det blir jo høst igjen, og da har jeg et veldig fint skjerf jeg kan bruke. Så helt til slutt, Vita, de hadde to for 49 av Sunsilk-sjampoene. Dette er jo den sjampoen som jeg bruker som rensesjampo. Så da kjøpte jeg to av den, fordi to av den her for 49 kroner, det var ikke gærent i det hele tatt. Og så kjøpte jeg en sånn liten pakke med Makeup Remover Travel Edition. Det er 10 wipes, og siden jeg og Pia skal på en liten tur, så tenkte jeg at det her holder akkurat. Ja. Så da tenkte jeg vi kunne ha med den, og den kostet 25 kroner, så da syntes jeg ikke det var så gærent heller. Det var alt vi kjøpte vars på massedagene. Veldig fornøyd med resultatet, egentlig. Yes. Fikk veldig, veldig, veldig mye fint, og hadde en veldig koselig kveld sammen med mamma. Vi var og spiste middag, og bare hadde det kjempekoselig. Tusen takk for at dere så på den videoen her. Trykk liker hvis dere liker innkjøpsvideoer. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Vi legger ut ny video hver eneste dag, og en ny vlogg hver eneste dag. Så det er mye å gå glipp av hvis ikke dere abonnerer. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!